Og da er det et diagnostisk intervju som heter PRISM, Psychiatric Research Interview for Substance and Mental Disorders, som er ganske godt til dette formålet. PRISM er det eneste diagnostiske intervjuet som er laget basert på en ruspopulasjon, altså som er laget for å skille ikke bare psykopatologi fra normalitet, som de aller fleste diagnostiske intervjuer er, men også for å klare å skille ut symptomer som er rimelig å forvente, gitt det du har brukt av rusmidler, og symptomer som vil kunne tas til inntekt for en rusutløst eller rusindusert diagnose. Og psykosekapitlet i PRISM er ganske omfattende og grundig. PRISM var i utgangspunktet utviklet som en papirversjon, men har senere blitt endret til en PC-basert versjon, som da er slik at man får spørsmål opp på skjermen og putter inn respondentens svar, og neste spørsmål som dukker opp på skjermen er basert på summen av alle tidligere responser, sånn at man går gjennom intervjuet en sånn treforgreiningsstruktur, sånn som man gjør med alle diagnostiske intervjuer, men man trenger ikke selv som intervjuer eller kliniker å holde styr på tidligere svar, for det gjør programmeringen i intervjuet for deg. For å bli sertifisert til å bruke PRISM, så skal man ta et 2-dagers kurs. Det gjøres i regi av kompetansetjenesten for rus og samtidig psykisk lidelse på Sykehuset Innlandet. Og da er det Tore Willy Lie som man kan kontakte, og det ligger mer informasjon på nettsidene hvis man er interessert i kurs. Det avholdes kurs kanskje en gang i halvåret eller på forespørsel. Dersom det er helseforetak som ønsker å gi flere klinikere opplæring samtidig, så kan man tilpasse opplæring til det. Og den lenka som ligger der er en liten opplæringsvideo eller forklaringsvideo om hva PRISM er. Så dere kan gå inn og se hvis dere er interessert og vite litt mer. PRISM-intervjuet er i utgangspunktet et fleksibelt intervju i den forstand at man innledningsvis kan velge om man vil gå gjennom alle diagnosetilstander som intervjuet har med, og det er en oversikt over hvilke dette er her, eller man kan hake av på at man ønsker å ta utvalgte bolker. Så som her at jeg for eksempel ønsker å ta rusmiddelscreening og depresjon og mani og hypomani og psykose. Alle de andre tilstandene lar jeg ligge, men det er denne differensialdiagnostikken jeg vil bruke PRISM-intervjuet til å få et klarere bilde av i dette eksempelet her. Og så er det slik med PRISM-intervjuet at dette er et typisk eksempel, eller med ganske mye tekst, en del av skjermbildene er enklere enn dette, men det er det sorte som er det man skal lese høyt opp for pasienten. Har du noen gang hørt ting som andre ikke kunne høre, som for eksempel lyder eller stemmer til folk som visket eller snakket? Det er det man spør pasienten om. Og hvis pasienten bekrefter dette, så er det med grønt en rekke eksempler på oppfølgingsspørsmål som du som intervjuer kan stille. Og med blått så er det regler som du som intervjuer skal bruke for å avgjøre om du kan kode ja eller nei. Så det er noe av det som ligger i PRISM-intervjuet, at det skal ikke være opp til dine tilfeldige kliniske vurderinger å avgjøre om dette er et rusutløst symptom eller et symptom som kan tilskrives en primær psykose. Men dette er på en måte kunnskap om ulike rusmidler og effekt og varighet av ulike typer rusmidler som er bakt inn i vurderingskriteriene i instrumentet. Så bare eksempler på oppfølgingsspørsmål. Hvis pasienten har bekreftet hørselshallusinasjoner, så får du videre da spørsmål. Brukte du rusmidler da du hørte disse tingene? Og hvis pasienten bekrefter det igjen, så blir neste spørsmål, gjorde du noe, altså agerte du på grunn av disse stemmene? Sånn at da får man en sånn, av og til så kan det jo være sånn at ja, jeg hørte stemmer, eller jeg kjente de greiene på huden, men det var fordi jeg hadde brukt amfetamin. Så selv om de har symptomene, så har de allikevel ikke realitetsbristen, og de agerer ikke på det. Så det er den her litt mer grundige gjennomgangen av sammenhengen mellom rusbruk og symptomer som PRISM-intervjuet legger til rette for.